Kjære kirkelyd, nåde være med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Velkommen hit til gudstjeneste i dag. Det er allerede tredje søndag i påsketiden. Vi har tekstet om den gode gjeteren, og der er det en setning som jeg vil vi skal ta med oss allerede fra starten av, der Jesus sier det slik: Jeg er den gode gjeteren. Jeg kjenner mine, og mine kjenner meg. La oss vende oss til Gud i takk og bønn. Kjære Jesus, gode hyrde. Takk fordi at du så gjerne vil være hyrde for oss og lede oss på de rette stia. Leit oss opp når vi går oss vill, slik at vi en dag alle kan samles i ditt rike, der du er med din far og den heilage ande. Vi ber om det, Jesus. Amen. Vi skal lese sammen ifra Esekiel. Kapittel 34, ifra vers 11. Så sier Herren, «Sjå, jeg vil selv lete etter sauene mine og ta meg av dem. Liksom en gjeter tek seg av sauene sine og er med dem den dagen de blir spredde, så vil jeg ta meg av sauene mine og berge dem hjem fra alle stadene de kom til da de var spredde på den mørke og skytunge dagen. Jeg vil føre deg ut fra folka, samle deg fra landa og føre deg inn i deres eget land. Så skal jeg gjete deg på fjellene i Israel, i dalene og hver deg en bur i landet. På gode beitemarker skal jeg gjete deg. De skal ha engene sine på de høye fjellene i Israel. Der skal de hvile i frodige enger. De skal gå på saftig beite på fjellet i Israel. Jeg vil gjete sauene mine og la deg hvile, sier Herren, Gud. Jeg vil lete opp de bortkomne, føre tilbake de bortdrevne, binde om de skadde, styrke de syke, vakte de feite og sterke og gjete de på rett vis. Slik lyder Herrens ord. Skal vi så synge i lag? På salme nummer 328, «Min hyrding er vår Herre Gud». Thank you.
Vi leser videre fra Johannes evangeliet. Jeg er den gode gjeteren. Den gode gjeteren setter livet til for sauene. Men leigekaren, som ikke er gjeter og ikke eier sauene, han let sauene være og rømer når han ser ulven komme. Og ulven herjer mellom dem og jager dem fra hverandre. For han er leigekar og har ikke omsorg for sauene. Jeg er den gode gjeteren. Jeg kjenner mine, og mine kjenner meg. Slik som far kjenner meg, og jeg kjenner far. Jeg setter livet til for sauene. Jeg har også andre sauer som ikke hører til denne flokken. De også må jeg leie. De skal høre min røst, og det skal bli en flokk og en gjeter. Far elsker meg, fordi jeg setter livet til, så jeg kan ta det tilbake. Ingen tek livet mitt. Jeg gjev det frivillig. Jeg har makt til å gi det, og jeg har makt til å ta det tilbake. Denne oppgåva fikk jeg av far min. Slik lyder det heilage evangeliet. I 2020, med GPS, med mobilsporing, med all slags teknologi, hva i all verden skal vi med en gjeter? Vi kan til og med spore opp hvor ungene våre beveger seg, om vi vil. Går vi oss vill, så har vi en app som kan vise oss hvor vi er, eller andre kan finne ut hvor vi er. Trenger vi virkelig en gjeter? Det kan kanskje se ut som at vi er godt hjelte. Vi greier oss veldig godt. Vi greier å ta oss fram i terrenget. Der er ikke noe problem sånn. Men alle disse her appene, det er noe som vi har laget. Og de varer ikke evigt. Og de er kanskje ikke helt å stole på alltid. Hva er det om du kommer ut av dekning? Långt in på fjellet. Ja, då hjälper det lite med en app. Men den gjetaren det snackar om här, han brukar inte app eller något elektronik. Så han har däckning hela tiden. Och han har däckning uansett vad man skulle vara. Och så tror jag att när Jesus brukar bilder här på gjetaren, så tenker ikke han så veldig mye på at vi skal gå fra A til B i landskapet bare. Han tenker mye lenger. Han tenker i et evighetsperspektiv at vi skal ha en som er der med oss, som bevarer oss, som har omsorg for oss. For det var det som var gjetarens oppgave, å se til sauene, føre deg ditt, det var trygt å være. Sørge for at de fikk mat å ete. Og i det evighetsperspektivet så trenger vi så absolutt en som kan gå med oss. Slik at vi ikke går oss vill i all vera sine apper og elektronikk og duppeditter som vi har rundt oss idag. For det kan være det blir hele livet vårt. Men livet er mer enn det vi kan se her og nå. Livet går videre forbi både grava og inn i det som tanken ikke greier å fatte, evigheten. Og da trenger vi en som kan være der. Så, og Jesus han bruker dette her bildet med hørden eller med gjetaren. Og jeg tror uten tvil at det er med som er saudene. Men det som han legger mest vekt på her, det er vel egentlig gjetarens oppgave. Overfor saudene. Det er ikke det at vi er dumme som saude. Han prøver på ingen måte å si det slik, men han prøver å uttrykke at vi
vi trenger honom i vårt dagliga liv. Och så går han vidare med att han som getar, han har ett förhåll till sin saudeflock. Han säger att jag känner mine och mine känner mig. Där är det ett närt förhåll. Och visst vi ser oss runt nu i dessa dagar så är ganska mycket saude varför här i vårt område. Och när den som äger sauden närmar sig, då börjar de att beväga sig. Och då springer de, gärna dit så välkommande kommer, i hopp om att han har med sig lite godsaker till dig. De närmar sig sin ägare, eller getar om vi ska bruka det uttrycket. Men den är närhet då. Hur kan vi ha en slik närhet till Jesus som han här snackar om? Att han känner oss och vi känner han. Är det möjligt? Jag tror det är ett väldigt gott bild i detta här med saude och getar. För att när vi ser på de som är här nere på marken nu, nere på huset vårt, ja. Så är det bara det att de känner när han som äger det kommer, men de känner till och med bilen. När bilen kommer bort till svingen så är sauden på väg. Och jag vet att han har brukt väldigt mycket tid i lag med sauden sina. Han snackar med dig. Där känner han på stämmen. Det hände mig går förbi och det har varit lite oroliga. I alla fall visst med på oss något blått. För han har ofta blå kjeldress på sig. Och så när vi säger något så bara far dig. Sin mig. Där känner inte stämmen vår. Men där känner stämmen till hans äger. Och han känner dig. Vi hade ett fantastiskt exempel på Madagaskar med en som hade många tusen oxar. De var indelte i flockar på hundrade. Och han hade många lägekarar. Men han kunde stå i huset sitt och så se på några hundrade meters avstånd om där var en som manglade. Och han kunde säga med en gång, det är den som har tre fläckar i pannan som inte är där. Kardenje. Han hade brukt omtrent 100 år. Han var gott 100 år när vi mötte honom. Och han hade brukt omtrent 100 år på att geta kyr och oxa. De känner, han känner. Vi kan enast få ett sånt förhåll. Ett så närt förhåll. Visst vi är i lag med Jesus. Visst vi hör hans stämme. Ja, men är det inte nog att veta namnet då? Jag vet nu kan heta. Ja, men det att veta kan någon heta är inte att känna. På långt när. Tid i lag med den du vill lära och känna. Det tror jag är något av det viktigaste. Och jag tror att på samma måten så när vi har lust till att lära någon gott att känna så må vi bruka tid. Så må vi bruka tid på Jesus. Och vi kan lära Jesus att känna först och främst i en ord. När vi läser, till mer vi läser, till mer vi hör, till mer lär vi honom att känna. Slik han egentligen är. Hvis jag skulle bara läsa i avisartiklar och höra efter vad andra sa om Jesus. Och där är många forskjellige. Jag läser, ja, jag gör det. Men jag letar i Bibelen, i hans ord för att se, är det verkligen sån? Är det sån han är? Var det sån han verkar? Och ett av de karaktärträckar som kanske är starkast med Jesus är att han såg de som hade det vanskligt. Han såg de som hade det vondt, de som var utstötta. Och jag tror att det var en av de grunderna till att så många flockade sig runt honom och hilt sig nära till honom. För det där var något med Jesus som vi inte uppdagade för mig är ganska nära. Helt där, på sitt fung, i ordet, i bönna. Och så är det också slik att vi kan snacka med Jesus hela dagen.
En av barnebarna våre er godt fire år. Sist vi var besøkt deg, så sier hun det at «Mormor, visste du at mamma og jeg ber hele tiden?» «Nei», sier jeg, «det visste ikke jeg». «Hva du mener?» «Jo, jeg kan snakke med Jesus når jeg er ute, jeg kan snakke med Jesus når jeg er inne, jeg kan snakke med Jesus samme hva jeg er.» Er ikke det kontortid altså? Nei. Ja. Det høres veldig greit ut. At vi kan komme hva tid som helst, vi kan møte henne i ordet som du sier, hva tid som helst, vi kan møte henne i bønner hele tiden. Og i fellesskap. Jeg tror vi trenger både fellesskap, vi trenger å få sette oss ned med ordet på egen hand, og vi trenger bønner som ikke er noe annet enn en kommunikasjon, en samtale med Jesus. Så tror jeg også at det er en ting til som gjør at Jesus sier at han er den gode hyrding. For det er mange gjetere. Det er mange leiekarer. Men Jesus, han visste oss, og det har vi nettopp feiret, at han var villig til å gi livet sitt for oss. Og derfor så er det nettopp så viktig at det er hånda vi holder oss nær til. For å lære hånda å kjenne slik han er. Så det er ikke... Det har ikke uten betydning hva slags gjetere vi har, altså. Det er noen mange gode gjetere. Ja, hvis vi tar et bilde fra det vi gjør nå. Og jeg må si at det grenser til hodeverk hver morgen når jeg gjenger inn på nyhetene og så leser jeg den ene artikkelen etter den andre, det ene rådet etter den andre, den ene vitar etter den andre. Og så spriker det, sånn som dette her. Hva skal jeg tro? Hva er det rette? Men han har sagt at han er veien. Han er sanninga og livet. Og at det er ingen som kommer til Faderen uten ved hånda. Så han er den eneste. Det nytter å følge hvis vi vil ha del i det evige livet. Men så står det også noe annet i dine tekster, og det var at han har andre saude som ikke er i dine flokken, men de er også hans sine. Hva mente med det? Da når Jesus var her på jorda, så var han i Jødeland, i Israel. Han virket blant det folket, sendt av Gud, og de ventet på at han skulle sende Messias til dem. Det var forventninger som dette folket hadde, at han skulle komme og frie dem ut som folk. Men Guds plan var mye større enn bare ett folkeslag. Gud, han elsker alle folkeslag. Han elsker absolutt alle av oss, slik at her har vi kanskje en av de første spirene til det som vi i dag kaller for misjon, at evangeliet, påskeevangeliet, om vi skal kalle det slik, det er at Jesus ga livet sitt, men tok det tilbake slik som han uttrykker det i denne teksten. Og at han lever i dag og er vår inngang til det evige livet. At det skal deles med alle folkeslag, at vi som er her, så langt ifra der som han levde på, her på jorda, vi har fått del i det, og så skal det utover til absolutt alle. Jeg tror at vi har veldig mye å gå på der. Vi har fått møtt flere ganger i vår tjeneste som misjonærer. Jeg kan huske en dag naboen vår, som hadde butikk rett over gata. Han var muslim. En god venn av oss. Så gikk vi forbi butikken en dag. Det var fullt med folk. Og så ropet han oss inn. Og så kom det. Du, eller det, denne Jesusen dere,
Nå skal dere snart feire påske. Hva er det som er med denne her Jesusen dere? Kan ikke dere forklare meg? Fortell meg litt om Jesus. Han hadde frimodighet. Midt i butikken som var fulle med folk. Jeg er 20-30 stykker, tenker jeg, var rundt. Alle ble nysgjerrige, men han ville gjerne få ha en rolig samtale, som jeg fikk ikke sjans til å forklare der og da. Han ba oss om å være med på bakrommet, så han fikk høre i fred og ro. Men det er det det går ut på, at vi skal formidle nettopp dette som Jesus sier, at han er den gode gjeteren, som har gitt sitt liv for alle folk, uansett hvem de måtte være, uansett rase, uansett stand, uansett formue som den enkelte måtte ha. Han har gitt livet sitt for absolutt alle, og så skal vi få lov å bære det ut i vårt samfunn og videre helt til jorda sin ende. Det er litt av et oppdrag. Ja, tenk om jeg hadde forstått djupt da i påskeevangeliet, i det Jesus gjorde for oss. Da hadde vi kanskje sluppet disse anklagene imot oss. Hvorfor kan vi sitte så stille hvis vi virkelig tror at det er sant? Eller så en som jeg hører på radioen nå for noen dager siden, som sa, hvorfor legger dere kristne igjen troen dere inne når dere går ut døra? Jeg tror ikke, men jeg vil gjerne vite. Jeg er nysgjerrig, og jeg ber dere, sa han, ikke legg den igjen hjemme. Ta den med dere og vis oss den. I praksis. I det de sier. I det de gjør. Det var sterke ord, og det har fylt meg siden. Og der, ikke minst, skal vi få merke at der er en som går med oss, som veileder oss, og som bevarer oss i det oppdraget. Takk, Jesus, for at vi får høre deg til, at du vil være vår gjeter, som går med oss gjennom livet, slik at vi skal kunne nå fram til det målet som livet egentlig har, det evige livet, det gode fellesskapet med deg og vår skaper far i himmelen. Amen. La oss så vedkjennast vår heilage tru. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne son, vår Herre, som vart avla ved den heilage ande, fødd av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, vart krossfest, dødde og vart gravlag, for ned til dødsriket, stod opp fra de døde tredje dagen, for opp til himmelen, set ved høgre hand av Gud, den allmektige Fader, skal komme att derifrå og døma levande og døde. Eg trur på den heilage ande, ei heilag allmenn kyrkje, eit samfunn av dei heilage, forlating for syndene, oppståde av lekamen og evig liv. Amen. Då synger vi i lag på nummer 361, Tett ved sida mi går Jesus. Thank you.
Låt oss tacka och be. Tack, kära Herre och frälsar, för att vi ännu en gång har varit minte på att du inte har kontortid. Men att vi alltid kan få komma till dig, oavsett vad tid på dygnet det måste vara. Om vi får komma med absolut allt så gäller våra liv. Om vi får också lov att lägga fram för dig andra, minne dig om att det är någon som tränger nettopp en hand och håll dig. Så ber jag för alla de som nu är ramma runt i världen av detta viruset som har gått så hårt runt, tagit så många liv, där sätter så många igen i sorg och i saken. Vär när dig alla, Jesus. Hjälp dig som sätter igen och lejne till att komma vidare i livet. Och hjälp och styrka alla som har en uppgave i det att ta beslutningar. Slik att de rätt och goda beslutningarna kan vara till tecknet. Både här i vårt land och i alla andra land. Vi ber speciellt för de många flyktingarna som är runt i världen idag. De som sett utan att ha så väldigt många valg. För att de får inte komma in i något land. Slik det nu är. Ger du dig nytt hopp. Ger du dig tröst. Låt dig få se vem du är. Och vad du kan göra för dig. Slik att också dig kan få ta del i ditt stora framtidshopp. Att du har det eviga livet. Amen. Ska vi så synge vidare på nummer 532. Guds kyrkes grundval 1.
Låt oss prisa Herren. Herren välsigne dig och vara dig. Herren låter sitt andlighet lysa över dig och vara dig nådig. Herren lyfter sitt åsyn på dig och ger dig fred. Gå.